Da trenger jo KK Close, du som har... Jeg ser noen inni der. Åh, jeg kan nesten få han. Han er på hjørnet nærmest, ass. Du vet der, han hopper over, han er skjøtt i ryggen. Ja. Traff den? Det er to. Skjøtt han igjen, da. Jeg vet ikke om jeg traff han. Jeg klarte ikke å se helt. Han har sånn rar skygge, for han er lenger bak. Jeg prøver å kjøre det to, da. Han var ikke nærheten av det som andre. Wow, jeg glemte å ta på armor. Oi, oi, oi. No. Jeg neida bare for shit and giggles. Åh, faen, det var vogg. Helvete. Bomma, hva da? Du får ikke inn engang. Gjør det ikke? Nei. Hørst, en av dem løper. Den kommer opp med sykebilen, tror jeg. I den åpningen. Kanskje. Ikke gå inn der, sier jeg. Hvorfor ikke? For da blir jeg ikke å kunne se hvem til hvem. Ok. Så kan jeg skite. Kjenner du ikke meg igjen? Ja, når du sier det, så kan jeg godt han gjøre det. Ja, jeg går inn. Han sprang ut til venstre, andre siden. Utfør det to. Okay. De sprang ut. Til venstre for steinen okay. Du satt på i sted. De er i skogen nå. Begge? Ja. Ok. Jeg springer mer til venstre på steinen der. De går liksom mot der vi spåner han. Har de bare å springe, eller har de tenkt å stoppe? Jeg vet da faen, jeg er ikke de. De sprang jo fullt opp når jeg så det. Ja, ok, det var det jeg ville høre om du sa. It's the full boob or no boob? Oh, jeg ser han. Ja, han sprang. Jeg tror jeg hittet han med både skuddene og med naden. Han bare hit i den vondt noe smoke. Ja, han sprang lenger vestover mot der vi spåner. Kanskje han sprang oppover veien for å heal, og for å få avstand. Jeg er på veien, jeg skal se om jeg kan back det her, bare holde deg safe. Nei, med tanksen, jeg må heale trøst, han hittet meg trøst. Flesjett heller opp i 20 der, så hadde han vært dønn bil. What the fuck, jeg traff han i hodene, det var ikke. What? Er du close på meg? Drepte ene. Ok. De står, er du på øversiden? Nei, jeg er på motsatt der, langt bak, ok? Langt okay, bak. Jeg er på andre ekstrakten. Jeg så Tracen. Jeg drepte han ene. Jeg er midt på veien. Han sto opp ned bil på veien, nett på veien. Ja. Han er død. Bra teamwork. Nice work, bitch. Ok, han er død. Wait, fikk jeg to? Wait. I don't know about that. Come on, a weird winkle på den. Det er ikke to. Jeg fikk to! What? What the fuck? Jeg synes jeg sa, hørte du hva jeg sa? Jeg skyttet i hodet han døde ikke, men han må ha gjort det likevel. Lol, jeg drepte to! Nice work, bitch! Fuck me, bro! Jeg fikk han. Nice. Velten, ja. Fett er nice. Jeg kommer. Han er skjøyt på. Bare finn meg bra av oppplass. Jeg hørte han. Ok, hvor? På veggen. Du skal jo der, hørte du. Nei, ikke på veggen. Jeg kommer. Skulle du jo hvor han? Jeg har noen player skal. Åh, er den til? Det er meg. Ja, men er den til? Jeg så ikke en til. Her er mat. Nei, det er varm. Bare varm. Jeg trenger ikke mat. Kan vi se han der? Kanskje. Hvis du hopper opp på der. Hvis ikke det er over på andre siden, da. Ja, hva i faen er det? Han er så feit for meg, altså. Jesus faen. Plush. Det er han på andre siden. Er det? Ja. Det er på andre siden. Hvis du går og piker rundt hjørnet her, så ser du han. Ok. Han er på den mot steinen der. Han for? Nei, han er der, jeg hører. Jeg hittet han en gang. Drepte han. Ta cover. Nei, drepte han ikke. Jeg skal prøve ned da. Det er en jævla høy ned, men kanskje en trepp. Nei, det var flash. Litt mer til høyre. Nei, faen, pass deg. Nei, den leiden ble kanskje bra, da. Faen, du var på, men... Nei, jeg trapp på veggen her nede. Hvor er han nede? Han er enda på øyehjørnet. Han har ikke rørt seg.
Har du flere nøyd? Nei. Han er litt kick boy. Åh, hva er det for jeg ikke kan hoppe opp? Herregud. Du drapp han, tror jeg. Død. Ja, nice. Dæven kom, han fikk fette vondt for å skjøte, hørte bare med en gang. Jeg går rundt hjørnet og sjekker at det ikke er flere. Dæven hvor du fikk han å blø, det masse blod bak her. Ja, holy det det Magnumen god på. Å få folk til å... Ah, jeg er ikke skudd til å fortsette sånn her. Han har jævlig vært å joinke og drit min som lå der borte. What the fuck? Ja. Du, hva er den til? Han har min vest på seg, det har insurance på den. Er det Theus, skal jeg vel? Nei, den skal jeg vel. Du kommer hørte noen mot til høyre. Der, du ser til høyre. Hvor? Noen som jogger, er det du? Nei. Nei, det er ikke det. Mosinnmann med hjulet. Vepte han. Ja, nice, hva faen? Det er som du sleier. Er det alright? Du på den til. Jeg er bare fornøyd at jeg klarer å høre det i det hele tatt. Han har så drept han killa, han er jævlig kul da. Nei, han er... Furman. Si hvis du må droppe noen stoinks-greier for... som du ikke klarer å ta med. Ja, det blir jo bare når han bare luter gjennom det jeg har. Ja. Fy faen hvor tung jeg er. Du må ta Dragonoven til han, Furman. Og så skal jeg plassere deg greiene. Helvete, ass. Ja, men nå er det jo safe, eller? Ja, ganske safe i hvert fall. Jeg er med bilen her nede. Hva faen slags? Ja, bare ta alt annet. Nei, ikke noe mer enn bare ta, her. Nei, bare ta alt annet. Hvis du har lyst til insurance fra headsetet eller noe. Ja, kanskje det. Er det noen steps? Ok. Hvor er den? Se mot, ned mot vannet. Hvor du er? Jeg sitter i buska, jeg går langt opp. Ok, ja, jeg hørte det, tror jeg. Ja. Eller han? Eller han som går, eller du? Nå går jeg bakover, så ikke du skal bli confuset. Ja, ok. Ja, ja, ja. Der er meg. Du ser jeg hjemme. Skal jeg på en nade-bil? Jeg er nade, da. Jeg kan nade, da. Ja, det kan jeg ikke. Faen, jeg blir usikker. Jeg mener på at jeg har hørt noe jævlig godt. Hæ? Jeg sier jeg blir litt usikker nå, sånn at jeg ikke ser ham. Det er venstre på bilen. Ja, du tror. Han er close på bilen. Han er død, han er død, han er død. Han datt ned. Han datt ned i vannet! Nei! Nei! I det minste tok jeg ikke feil, yay! Se på våpenet, se våpenet. Hva han har? Jeg vet ikke, men det er... Mosin. Det er ikke Mosin. Jeg har jo siste noe prosjektet, hva du mener? Jeg ser jo ned på den her. Se på den skjermen, den er AK. Jeg ser på den. Åja, den er AK. Nei, SK er så Mosin. SK er så Mosin. Jeg tror han er M1-rig også, faktisk. Faen at han datt ned. Ok, så Magnumen, den er god på å kaste folk i havet 20 meter. Ja. Du har drept 3 eller 4 spillere, hadde du? Ja, 4, tror jeg. Ja, ferdig. Skal. Skal sjekke den lille skabbehytta. Er ikke du full nå? Sånn, legit full? Ja. Ja, plass, da. Jeg sprenger meg et ekstra. Jeg er jævlig spent på hvor mye ekstra jeg får nå. Sikkert mye. Ikke mer enn 5 i hvert fall. 5 hele XP. 10 kanskje. 5 hele XP. Tror du jeg får helt til 10? Det er mye, ja. La oss si mer enn 10 XP, ikke 10.000. Nei, 10.000, ja. Tror du jeg har fått bare... Tror du jeg har fått mer enn 10 XP? Kanskje jeg har fått 20 XP? Åh... Nå er du litt sånn playfull, men... Nå er det backtracked. Hest! Oi! Oi! Jeg dør, faen meg. Jeg trenger hjelp, hvis du er i livet. Helt på meg, ja. Nei, jeg vet ikke hvor han er. Pop en stim, avslut. Jeg tror han pusher meg. Jeg vet ikke hvor du er, lenger. Nei, jeg ligger rett til. I cover. Han kommer, han pusher meg nå. Tror jeg. Jeg er på sniper. Han er mot steinen. Ok. Han er mot stein. Mot vannet. Se der, så får du han. Altså, en stein ovenfor vannet. I need you, man. Ja, jeg holder på å se deg på sniperstein. Men jeg vet ikke hvor du er, så jeg vet ikke hvor han kom fra. Hørst, han springer. Springer langs vannet, tror jeg. Er du nært vannet? Nei, jeg er langt over, men han er nede på strandene i turen.
Du hørte han da? Det var ikke han, det var... Nei, det var ikke han. Det var ikke han, det var ikke han. Jeg har sett døren oppe igjen, du går og luta. Han er close på vannet, alt med det like som ligger der, tror jeg. Kan du høre han helt ærlig? Jeg springer rundt så jeg kan se han da. Jeg hørte han. Ok. Skjøt du han, eller skjøt han da? Begge. Jeg popper. Hvor du har han da? Bak, her bak. Ok, ok. Hvor du har han? Jeg må ha drept han. Du vet helt bakerst med mineveggen på vannet. Det er den lille høven, han er oppe her. Jeg må ha drept han, hvis ikke det er fett eller lov. Ok, du er ikke i nærheten. Jeg er ikke i nærheten, jeg er ikke i nærheten. Jeg er på andre siden til din høyre. Jeg står bak den svære steinen, bare skytter alle du ser. Rett oppe her til venstre i gang. Rett over på andre siden. Oi. Flerska. Er det du? Er det ja, du? Ja, det er meg med den flerska. Anna fyr. Ja. Jeg ser ikke han. Jeg ser ikke like til han du drap. Han ligger oppå der. Han ligger i gresset. Jeg ser en som ligger i skråning her. Ja. Tre. Skyt han, skyt han, skyt han, skyt han. Skyt han i skråning. Nei, nei, han er død, han er død, han er død, han er død. Sikker? Ja. Jeg er til venstre for den. Ja, jeg vet det. Nei, det er en sekk. En sekk. Ja, det er din sekk. Kom med opp. Hva er sekken? Helvete. Det må være så fett å stresse. Ja, men du må... Nei, nei, nei. Åh, fy faen for et raid. Herregud. Det var intens til... Intens til raid jeg hadde hele wipen. What the fuck? Sekund uten fighting der. Jesus Christ, det har aldri sett så mye våpen. Og du er så stressa. Åh, fy faen. Ja, jeg har jo lyst til å overleve i mission. Åh, det er jeg. Jeg er jo på 100. Se, jeg fikk 7000 XP. Ja, jeg fikk 9100. Satan.